Hei og hjertelig velkommen til denne sendingen i regi av Sopra Steria. Mitt navn er Hans Andersen, og jeg er redaktør av nettavisen Heltalk. Sammen skal vi i en knapp time diskutere et viktig tema. Vi skal diskutere Helse-Norge. Er det kollaps eller bærekraft i årene som kommer? Vi har med oss et veldig spennende panel, skal komme litt tilbake til det veldig snart, men aller først, vi frem mot 2035 står vi overfor en rekke store utfordringer. Vi blir en eldre befolkning, vi får flere som trenger behandling lenger, pasientene forventer stadig mer, og det blir dyrere med medtech og legemidler. Hvordan skal vi løse dette? Ja, det har vi et veldig spennende panel med oss for å løse. Aller først har vi med oss Ingvild Kjerkol. Du er helsepolitisk talsperson for Arbeiderpartiet. Så har vi Marit Hermansen. Du er president i Legeforeningen. Så har vi med oss Bendik Bygstad. Du er professor på Institutt for informatikk på Universitetet i Oslo. Og ikke minst Gunnar Mørne, som er sektordirektør i Sopra Steria på helseområdet. Velkommen skal det være alle sammen. Men aller først, før vi slipper løs debatten, så Gunnar, så skal du legge fram nå den ferske rapporten som Sopra Steria kaller Helse-Norge 2035, kollaps eller bærekraft. Det blir spennende å høre på. Det skal jeg. Takk skal du ha. Ja, velkommen til denne digitale og virtuelle delen av Arendalsuka. I dag skal vi jobbe med temaet helse. Det er et bredt og alltid aktuelt tema, og akkurat nå kanskje noe av det hotteste vi kan debattere i norsk samfunnsliv. Det engasjementet og den temperaturen vi ser til daglig på både store og små debattarenaer, er et godt tegn på at vi nærmer oss et veikryss. Og det store spørsmålet er om vi klarer å peke ut kursen til der hvor pasienten føler seg sett, hørt og forstått. Til der hvor helsepersonell opplever at de ikke lenger bare ser bruddstykker, men hele pasienten, og så kan ta enda bedre beslutninger. Målbildet er nemlig klart. I Norge skal vi skape pasientens helsetjeneste. Samtidig så er utfordringene velkjente og tøffe. Men i et stadig mer digitalt samfunn, så peker nå virtualisering og digitalisering seg ut som noen ganske grunnleggende muligheter. Det er en samlet IKT-bransje enig om. Og jeg opplever at vi har tatt den beslutningen. Norske virksomheter og IKT-bransjen har til sammen den kunnskapen og de ferdighetene vi trenger. Og vi ønsker å bidra slik at kvaliteten og effektiviteten går opp, og slik at pasientsikkerheten forbedres. Og i Sopra Sterias rapport, Helse-Norge 2035, kollaps eller bærekraft, så tar vi utgangspunkt i at utfordringsbildet er omforent. Det er ingen som lurer på om vi vil bli truffet av eldre bølger og mer komplekse sykdomsbilder. Spørsmålet blir da hva vi gjør i dag, sånn at vi i 2035 faktisk har realisert pasientens helsevesen. I rapporten så peker vi på noen nye eller endrede måter å organisere dette. Vi ser på prinsipper som på mange måter er allmenngyldige, men hvor alle vi som jobber i grensesnittet mellom helse og IKT trenger økt fokus og tydelighet. Her er noen utvalgte begreper som vi går nærmere inn på i rapporten. Det handler om markedsplass og økosystem. Det handler om arkitekturprinsipper. Det er sky-først-strategier. Selvfølgelig informasjonssikkerhet og personvern. I tillegg til dette med læring og kunnskapsdeling. Rapporten er ment til å være et konstruktivt bidrag i arbeidet for pasientens helsevesen i Norge. Målet er at den vil skape enda bedre kobling mellom helsesektorens visjoner og planer. Og 2035 er jo egentlig ikke så langt unna. 15 år høres kanskje lenge ut, men vi trenger å få en brattere fornyingskurve om vi skal lykkes. For det mangler ikke på varsko. Københavns Institutt for fremtidsstudier har i sin rapport Nordic Health 2030 pekt på at det blir stadig færre som kan være med å betale for flere helse- og omsorgstjenester. Den rapporten fokuserer på en mer balansert modell mellom helse- og omsorgstjenester og mer preventiv folkehelse. Regjeringen selv peker i sin sykehusplan på viktigheten av å realisere det utadvendte sykehuset. Og i 2035-strategien til for eksempel Helse Vest, så er de virtuelle mulighetene vi kan se konturene av trukket langt fram i løsningsbildet. Og IKT vil i dette arbeidet være en helt fundamental bærebjelke.
Men når man skal ta valget mellom miks og mengde av de ulike tiltakene og systemene, finansiering eller prosjektmetodikk, så blir kompleksitetene ganske raskt høy. Og forskningen er tydelig på at kompleksitet, økt kompleksitet gir økt risiko. Om vi legger til at vi kanskje ikke lykkes allerede i første iterasjon, men trenger to eller tre forsøk på å få til et vellykket prosjekt, for det har nemlig skjedd før, så er plutselig ikke 2035 så veldig langt unna. Vi har tida og veien, men det kan være lurt å allerede nå gjøre enda riktigere ting. Soprasterias rapport handler derfor om hva som skal til. Kan vi realisere pasientens helsevesen i 2035 ved å fortsette cirka slik som vi har gjort det nå? Nå er jo det å spå om fremtiden noe de færreste av oss behersker, men at mer av det samme ikke nødvendigvis er den riktigste medisinen for pasientens helsevesen, det tror jeg de fleste av oss kan være ganske enige om. Våre hovedpoeng i rapporten kan oppsummeres slik. Vi må komme oss til et sted hvor det blir enklere for oss å organisere arbeidet med fremtidens helsevesen. Det betyr for eksempel at vi må etablere økosystemer eller markedsplasser hvor kundesiden kan etterspørre, og aktørene kan levere gode og varierte løsninger som snakker godt sammen. Så må det være enkelt å vite hvordan løsningene kan realiseres, for eksempel om de kan bygges på en plattform med tydelige arkitekturprinsipper. Vi snakker Lego-klosser her altså, og vår påstand er at det er mulig. Og så må det være et ris bak speilet. Det må bli sett på som et privilegium du kan miste og levere en løsning i den nasjonale helseøkosystemet. Da må du faktisk kunne bli kastet ut, for uten en eller annen reell sanksjonsmulighet så oppstår det over tid for mye uønsket variasjon. En sky-først-strategi handler om å ta mulighetsrommet med skybaserte løsninger mer på alvor. Vi bør rette innsatsen vår mer mot utvikling av gode tjenester enn drift av de. Det finnes det i dag sikre, moderne og industrialiserte strukturer for. Da vil vi over tid kunne konvergere mot et mer homogent systemlandskap. Med blant annet enklere forvaltning av ting som i dag er ganske vanskelige, identitetsstyring, personvern og informasjonssikkerhet. Det er egentlig en ledelsesoppgave å beslutte en slik strategi. Vi vet nok i dag om risikobilder rundt skybaserte løsninger eller plattformer til å kunne ta godt informerte valg. Det siste punktet jeg vil nevne nå er dette med kunnskapsdeling og læring. Det er superviktig når vi jobber med kontinuerlig forbedring. Med mer og bedre dialog mellom akademia, kundesiden og leverandørindustrien i både mikro- og makroperspektiv, så vil vi kunne raskere utvikle ny kunnskap, kunnskap som må til for å realisere et virkelig bærekraftig helsevesen. Mye av den kunnskapen finnes allerede, men vi må bare bli bedre til å dele og utnytte den. Ja, dette var da en kort introduksjon og en slags oppsummering av rapporten. Den kan for øvrig leses i sin helhet på Soprasterias sine helsenettsider, det var reklamen. Men nå ser jeg virkelig frem til dagens debatt og håper det blir riktig bra. Så tilbake til deg, Hans Andersen. Takk skal du ha, Gunnar. Det var en bra oppsummering av rapporten, som vi alle har lest, vet jeg. Men la oss nå starte en runde rundt bordet, eller får vi si bordene, for vi står her i god og behørig avstand. La oss starte med deg, Ingvild Kjerkol. I dine drømmer, hvordan ser Helse-Norge ut om 15 år i 2035? Nei, det bør se ut bedre enn i dag, men vi har et veldig godt utgangspunkt. Det må vi ha med oss fra start her. Og FN sitt tredje bærekraftsmål, det er god helse og livskvalitet til alle. Og jeg synes kanskje det med livskvalitet er litt underkommunisert, for i 2035 så må flere kunne leve med sykdommen sin godt og mestre hverdagen. Og det er et perspektiv som forsvinner litt. Vi jakter veldig etter nye metoder, nye legemidler, ny teknologi for å kurere sykdom,
Men det store bildet, og som også rapporten i dag bekrefter, det er at mange flere vil måtte leve med at helsa ikke er, så som det står i gammelt norsk leksikon, fravær av sykdom. Sant? Så her må vi over på en mye mer sånn ressursutløsende strategi, ikke et veldig sånn godt ord, men vi må mobilisere ressursene på en bedre måte, og så må vi få mindre plunder og heft rundt helsefagarbeiderne innenfor alle profesjonene. De vil jo være den ressursen vi må økonomisere best med. Leger, sykepleiere, fysioterapeuter, alle de som med sine kloke hender og kloke hoder og kompetente hender møter pasienten, at de får en bedre hverdag med bruk av teknologi, og at den informasjonen de trenger for å hjelpe pasienten er tilgjengelig. Så økosystem for leverandørene i møte med kunden, som her er en solidarisk offentlig helsetjeneste, i hvert fall hvis Arbeiderpartiet vinner valget. Det kan være et godt stikkord, ja, for det er drøyt år igjen til valget. Ja. Du er jo en mulig kommende helseminister som skal overta etter Bent Høie. Hvis du fikk tre mulige valg, da, hva er de viktigste tingene som du og Arbeiderpartiet da ville satse på? Vi må investere nå for å være skodd i 2035, og det trengs et digitaliseringsløft. De strategiene som er valgt etter at den forrige helseministeren fra Arbeiderpartiet, Jonas Gahr Støre, la fram stortingsmeldingen «En innbygger i en journal», tar for lang tid. Så her har vi erfaring fra andre sektorer, fra fornybarsektoren, med mer lettbeinte, tilgjengelige ordninger for industrien, som jeg har mer tro på. Og en av de tingene som omtales i rapporten også, dette med markedsplass økosystem, en kulturendring, men hvor det også er mulig for det offentlige til å stimulere tyngre til innovasjon. Vi må ikke gjøre det til en utfordring at det her er en offentlig solidarisk helsetjeneste som har tungrodde systemer for å anskaffe løsninger. Her må vi utvikle et marked hvor de som skal levere løsningene jobber mer integrert med dem som står og har ansvar for pasienten i klinikken. Så jeg ville ha satsa mer på å digitalisere raskere. Men jeg ville ha satsa på mye mer. Da, men du skal da, få flere anledninger til å komme med god valgkampbudskap. Ja, ja. Det er i så fall en maraton vi da snakker om. Marit Hermansen, du er jo sjef for en viktig innsatsfaktor i Helse-Norge. Legene, og du har jo stått på barrikadene, ikke minst for fastlegene nå, i hvert fall det siste året. Men hvis jeg kunne stille spørsmål til deg, hvordan ser hva er ditt ønskemål for Helse-Norge i 2035? Ja, i 2035, så er det 15 år til. Ja. Da er jeg 71 år. Forhåpentligvis sprek, sannsynligvis pensjonist. Jeg bor fortsatt på en gård litt ut på landet, og har et par kroniske sykdommer. Jeg betaler ikke egenandeler. For jeg har faktisk kroniske sykdommer, så noen i samfunnet betaler ikke egenandeler, de som har høyt trykk. Siste innleggelse jeg hadde på sykehus, da når jeg er 71, da var det litt dramatisk. Så da kom ambulansen. Man har desentralisert legevaktene, sånn at legen var med, og hadde da oppdatert informasjon i ambulansen om mine medisiner og viktige opplysninger. På sykehuset lå jeg på intensiv. Det var høy kvalitet, fordi man de siste årene hadde satset på å styrke intensiv. Så kom jeg på enerom, men jeg ble etter hvert flyttet over i flersengsrom. Man har bygd et veldig stort nytt sykehus, som er bygd etter en sånn fleksibel modell, fordi helsetjenesten endrer seg jo, sånn at man må også i byggene kunne endre noe på systemene. Da jeg ble skrevet ut, så hadde jeg en lang samtale med legen, og underveis i samtalen så ferdiggjorde han alle opplysninger som ble sendt til de ulike journalsystemene som var i hjemmesykepleien, fastlegen, men
men det gikk inn i journalsystemene, la seg inn, for eksempel alle medisinene, kontrollopplegg for denne kroniske sykdommen, innkalling til neste møte, la seg sømløst inn etter en mal. Og selvfølgelig hadde man jo digitale møter mellom sykehuset og fastlegene, hvor de avgjorde hva som skulle gå. Når og hvordan man, hvem som skulle ha ansvar for hva. Og fastlegen hadde jeg da hatt en nær relasjon til i 10 år. Og så var jeg ikke helt pensjonist, så jeg var av og til på rådhuset og snakket med mine kolleger som var kommuneoverlege. Og de fortalte at de hadde nylig hatt en beredskapsøvelse som var felles i distriktet, digital øvelse, men hvor man da fikk testet planene for, denne gangen så var det en epidemi, så man fikk testet planene for beredskap, skalering opp, skalering ned, teststasjonene, hvem som hadde ansvar for hva. Og denne kommuneoverlegen var i helstilling og hadde ansvar for flere kommuner. Så det jeg ser for meg da, som en 71-åring i en distriktskommune, er en helsetjeneste som ligner en del på det vi har i dag, hvor kontakten med menneskene og helsepersonellet er viktig, men hvor vi faktisk prioriterer de og har det tekniske til å hjelpe oss med alt dette plundre og heft som går litt sømløst. Det er min drøm. Kan jeg bare spørre helt konkret, tror du at det blir sterkere privat innslag i helsevesenet, eller vil den kalle solidariske helsemodellen som vi i dag har, med noe innslag av helseforsikring og så videre, hva tror du? Min drøm er en sterk offentlig helsetjeneste. Vi kommer sikkert litt inn på det senere, for det er jo helt avhengig av at det offentlige leverer høy kvalitet og best mulig. Det er jo da jeg har lyst til å betale skatt og ikke trenger å kjøpe forsikring. Hvis jeg begynner å tvile på at det offentlige leverer langs denne linja, ja, da begynner jeg å tenke på at kanskje jeg burde ha forsikring, kanskje barna mine burde ha forsikring, og så begynner man å ikke ha så lyst til å betale for 2 systemer. Bendik Bygstad, du er jo spesialist innen IKT, men jeg har lyst til å spørre deg et spørsmål som går utenfor IT og IKT. Hva er de største helseutfordringene som du ser nå fram mot 2035? Det ble påvist eldrebølge og så videre, men hvis du går litt inn i helsevesenet vårt og ser på en måte i nuts and bolts, hva er egentlig hovedproblemet, tror du? Ja, jeg er ikke sikker på om jeg er kompetent til å svare på dette. Hvis du ser på de kurvene til Gunnar, så sier det noen ting om at det er altså ikke de tradisjonelle sykdommene som vil være der, men det er andre. Det er kanskje det er antibiotikaresistens, og det er også kanskje disse hjernesykdommene med Alzheimer og sånne ting som kommer. Og det er klart det blir en enormt stor utfordring for helsesektoren å håndtere dette sykdomsbildet. Jeg tror alle ser det, at hvor mange kan de jobbe i helsevesenet, hvilke organisasjonsløsninger vil det være her. Alt dette er vel egentlig åpent nå, og jeg tror vi kommer til å måtte bruke disse 15 årene på å finne bedre løsninger. En av de tingene som har rammet oss i forbindelse med koronabølgen, er at vi ser at det å være kronisk syk er et problem, og veldig mange av disse kroniske sykdommene er jo selvpåført, dessverre. Vi ser nå at Storbritannia, hvor Boris nå starter å sette hele folket, i hvert fall prøver å sette det på slankekur. Hva tror du, Gunnar, om det i fremtiden? Vi må ta et større grep for å få ned på en måte, denne kalde sykdomsepidemien som vi spiser oss og drikker oss og røyker oss til? Vi måtte gjøre ganske mye bra i dag, egentlig, ikke sant? Med å jobbe med folkeopplysning, og helsedirektoratet har jo mange flotte kampanjer, og vi er vant til å forholde oss til den type informasjon om hva som er bra for oss og hva som ikke er bra for oss. Og så tror jeg man må bli flinkere til det, og det å jobbe med preventiv folkehelse, det skulle jo egentlig bare mangle, og det har jo... Det kan jo forskerne mer om enn meg, men i Katalonia for eksempel etter finanskrisen så var de egentlig tvunget til å jobbe veldig med det. Hvordan skal vi nå sikre at folk ikke kommer inn på sykehuset, for det har vi ikke råd til. Men
Jeg synes jo ikke vi skal si selvpåført. Mm. Fordi vi vet at det er en ganske sånn kraftig sosial gradient i helse. Ja. Det å gjøre de gode valgene, det er faktisk mye lettere for oss som står her, enn for andre som har andre utfordringer. Så jeg synes det skal være sagt også. Og det er et veldig godt poeng. Ingvild Kjerkol, jeg må spørre deg. Hvis ikke jeg husker helt, så du sa selv at Jonas Gahr Støre var jo helseminister, og i 2013 så tok jo han noen grep, eller prøvde å ta noen grep. Han ville blant annet innføre et forbud mot reklame for usunn mat. Mm. Ikke sant? Hvis det er det samme som Boris skal gjøre nå i Storbritannia. Han vil også si nei til at dagligvarebutikker skal ha godteri og snacks foran kassapunktene. Er det noe som dere i Arbeiderpartiet nå tenker på? Jeg har bare lyst til å si at det utfordringsbildet som innleder diskusjonen vår, det er klart, det kan vi ikke. Vi kan ikke bevilge oss ut av de utfordringene. Vi kan ikke løse det med teknologi alene. Vi kan ikke løse det med mer helsepersonell alene. Men på alle nivå så må vi forebygge sykdom bedre. Og det er en folkehelsepolitikk. En ting er jo det som går på sunne, gode vaner, at den enkelte investerer i sin egen helse. Men hvis vi ser på statistikken, hva folk blir sykmeldt og ufør av, så er muskel- og skjelettsykdommer, psykiske lidelser, en veldig stor andel av det. Det handler om veldig mye mer enn personlige valg. Det handler om gode oppvekstmiljø, det handler om en inkluderende skole som lærer deg grunnleggende ferdigheter. Det handler om å utvikle samfunn der det er muligheter for å nå sine egne mål. Ellers så har vi et samfunn som fremmer sykdom. Det er de harde realitetene. Også den type annonsekampanjer og Tante Sofie-politikk, som andre partier kanskje kaller det. Nå vet vi det, at folk er ikke så skeptiske til den type formaninger som det vi tror. Nå har vi levd i ganske mange måneder med en lang formanende pekefinger fra både helseminister og statsminister, og det går greit når alvoret bare blir oppfattet. Om vi klarer det samme med usunn mat, det er jeg usikker på. Men jeg synes det er verdt å prøve. Nasjonalforeningen for folkehelse har nettopp gjort en undersøkelse om hvordan opinionen mottar for eksempel høyere avgifter på usunn mat, og det viser seg at det er noe folk er mer åpen for enn man kanskje skulle tro av det politiske ordskiftet. Hvis vi ser hva vi har gjort for å nå klimamålene, så har vi jo gjort det tøffere for den som forurenser, og lettere for den som velger de grønne løsningene. Samme logikk går an å bruke mer aktivt i avgiftspolitikken på usunne matvarer. Denne sukkeravgiften er jo veldig diskutert. Nå er jo det en ren fiskal avgift, som det heter, en ren inntekt til staten. Men i Arbeiderpartiet så tror vi at den kan innrettes smartere, på en måte som ikke utraderer norsk næringsmiddelindustri, men som en god næringsmiddelproduksjon. Og her har vi jo også industrien å samhandle med. Samarbeidet som Bent Høie har tatt videre med å få ned saltinnholdet i matvarene, for eksempel, er også gode eksempel. Så det henger jo, alt henger sammen med alt, sa en tidligere, hun ble aldri helseminister da, men hun var noe lege. Hun ble lege og statsminister, ja. Gro Harlem Brundtland. I den forbindelse, et lite kunnskapsspørsmål. Først et fakta. Vi bruker, alle nordiske land bruker ca. 10% av verdiskapning bruttonasjonalprodukter på helse. Er det noen som tør å prøve seg på hvor mye hvert av disse, altså vi alle da, Norge, Sverige, Danmark, Finland, hvor mye vi bruker på forebyggende helse? Alt for lite. Alt for lite. Det er egentlig det riktige. Ja, det er, hvis man skal tro blant annet en av den rapporten som dere ser inn i Sopra-Steria, så er det 0,3% av bruttonasjonalproduktet. Ja. Er det noen som vil kaste seg ut på? Er det noen som tenker at det kanskje er litt galt? Marit? Det er vanskelig, fordi vi er nødt til å ha to tanker i huet samtidig. Vi ser at det er en del av de store lidelsene som rammer oss, og som rammer egentlig hele verden, som kan forebygges.
Samtidig så lever vi lenger og lenger, og vi lever lenger med våre kroniske sykdommer. Det betyr at vi også må bruke penger på å reparere og behandle. Så la oss si at alle lever vi lenger og til slutt får en kreftlidelse, så blir det jo dyrt å forebygge. Det er jo en slags vits, men det viktigste med å forebygge, tenker jeg, er at man sparer lidelse og unge leveår. Sånn at vi må klare begge deler, og om det skal være en prosent eller hva det skal være, det vet jeg ikke. Men det meste av forebyggingen foregår jo da ikke i helsetjenesten. Det foregår i alle andre steder av samfunnet. I skolen, i måten vi bygger byer på, i økonomisk utjevning, i hvordan vi er som samfunn. Og jeg må si at det er en del positivt også i samfunnet der. Hvis du ser på kommunene nå, så har man beskrevet masse toppturer, og folk går ut, og det er en del lavterskeltilbud, så det er jo, og ikke sant, vi kjøper brød med 3 og 4 sånne firkanter i, og så det skjer jo en del positive ting der, men vi må ha to tanker i hodet samtidig. Dere har alle vært inne på digitalisering, og det skal vi snakke litt om nå. Bendik Bygstad, du sier at du har skrevet en kronikk i Dagens Medisin som var litt interessant, synes jeg. For vi ser at digitaliseringen av helsesektoren den går saktere enn det vi ser i andre sektorer. Og så sier du at noen har ment at det skyldes for svak statlig styring, og andre har pekt på at helsesektoren er mer kompleks. Men du har kommet på en annen forklaring som du mener har større validitet og evidens. Ja, etter å ha studert dette i en del år, så, og jeg har jobbet med flyselskaper og med banker og sett hvordan de har digitalisert sine tjenester. Og vi ser vel det at helsesektoren har dårlige løsninger. Hvis jeg får lov å peke på et eksempel, så jeg har en veldig flink fastlege på Kjelsås. Og sist jeg var hos han, så ja, jeg kommer og forteller at jeg har det er det og det som feiler meg. Og så setter han seg ned, og så taster han på PC-en sin selvfølgelig. Og så spør han da, ja, og sist, hvordan var det da? Ja, jo, og taste, taste, taste. Og så skal han sjekke hvilken medisin jeg har, og taste, taste, taste. Og etter et kvarter, så har vi vel sett hverandre i øynene i 4 minutter. Men ellers så har han sittet og sett på PC-en. Og jeg føler, ikke sant, har jeg kontakt med den mannen, eller har jeg ikke? Og du kan si, det er jo ikke legens skyld. Og grunnen er at det er egentlig ikke dårlige systemer. Dette er gamle, elendige systemer. For da snakker du om journalsystemer. Ja, du vet, de er jo ikke laget for en klinisk situasjon. Og det samme gjelder egentlig på sykehusen også. Hvis du vandrer rundt, de går og noterer på gule lapper, og så etterpå så går de tilbake og skal skrive inn på journalen sin, og kaste bort en masse tid på det. Sånn at generelt så har helsesektoren egentlig ganske dårlige systemer. Ja. Og ja, hvis jeg får fortsette, så er det altså sånn at det foregår veldig mye innovasjon i denne sektoren. For eksempel i Forskningsparken, som er vår nabo i Grøvstebøkdalen, så har vi 270 selskaper som altså driver med medisinsk innovasjon på ulike områder. Og hvor mye av dette brukes i helsevesenet i dag i Norge? Nesten ingenting. Vi kommer ikke inn. Det forteller meg at vi har en helsesektor som er dominert av noen veldig store leverandører, som sitter egentlig med ganske gammeldags løsninger, og så har vi masse ny teknologi som kommer inn, og behov og tilbud klarer ikke å møtes. Og vår konklusjon på dette har på en måte vært at det er noe med samspillet mellom alle disse aktørene som ikke fungerer. Og det er på en måte det Gunnar nå har kalt for økosystemet, at vi må finne en måte å få behov til å møte tilbud på en måte som er mye mer dynamisk enn det som er tilfellet i dag. Det digitale økosystemet fungerer ikke, sier Bygstad. Jeg er veldig enig i den beskrivelsen, og jeg tror vi holder på å ramle ned i noen fallgrubber. Det som er det fremste styrken med vår solidariske helsetjeneste er jo at den er tilgjengelig for all, den er finansiert over statsbudsjettet, og den skal være like god om du er i Alta, eller om du er på Stjørdal der jeg bor, eller om du er her i nærheten av Ullevål, enn så lenge, Marit, eller Gaustad, sant? Men disse lett
lettbeinte fornyelsene skjer ikke. Og det tror jeg handler litt om sykehusene eller helsetjenesten eller kommunene eller staten som innkjøper. Det finnes jo lokale helseforetak som oppretter innovasjonsklinikker, inviterer leverandørene inn, får til det gode samspillet, men da må de ha litt sånn soft money og handle løsninger for det. Da må ikke alt ende ut i en rapport om et behov, så må hele den store veien om direktoratet for e-helse for å få en anskaffelse gjennomført. Nå satte jeg det litt på spissen, men jeg har veldig tro på mer tillit lenger ned, og muligheten til å bruke allokerte ressurser for å digitalisere. Det tror jeg er mer styring, som jeg oppfatter at min sidemann tar til ordet for, men det er ikke sikkert det oppfattes sånn, i og med at du plukker myndighet kanskje da fra Direktoratet for e-helse. Så skal jeg si en ting før jeg begynner på et langt foredrag om Direktoratet for e-helse. Jeg tror at du skal tenke deg nøye om før du oppretter et nytt direktorat. Og jeg er veldig bekymret for at vi ikke tenkte oss nøye nok om før man oppretter det. Jeg tror at de som skal bruke løsningene også må være de som anskaffer dem. Hvis de trenger kompetanse for å få til den transaksjonen, så må de heller få det enn å få en løsning tredd nedover seg fra et stort og omfattende direktorat langt unna tjenesten da. Nå var jeg veldig politisk. Det var bra, det var veldig tydelig, Marit. Du ba om ordet. Ja, fordi egentlig synes jeg det er litt synd, men forståelig at du bruker fastlegen som eksempel. Fordi fastlegene har faktisk vært brukere av system som har sittet ganske nære utviklerne. Og der har du flere journalsystemer som konkurrerer seg imellom, og hvor brukermedvirkningen er ganske tett, for det er faktisk fastlegene som kjøper disse journalsystemene. Så er det noe med finansieringen av det, som gjør at man ikke har klart å kanskje ha muskler nok eller økonomi nok til å være en god kjøper av det. Og så har du problemet med at dette systemet, som jo fungerer relativt godt på fastlegekontorene, kommuniserer dårlig med de andre systemene. Men det handler ikke nødvendigvis om den strukturen med en 5-6 ulike journalleverandører, som kanskje egentlig ikke har kapital til å ha nok utviklere via disse. Men det handler om at de skal kommunisere med systemer som er statlige og på sykehusene, og som har mye mer preg av det du beskriver, nemlig store mastodonter. Og da velger jo da staten til dels å lage eksterne løsninger som ikke kommuniserer inn i journalsystemet, men som gjør at man må logge seg opp og så hente dataene ned igjen, og så må du dobbeltføre. Sånn at det jeg er veldig enig i det du sier, og så tenker jeg at sykehusene nok hadde vært et bedre eksempel, fordi det å ha så nær brukerpåvirkning som faktisk disse journalsystemene har hatt, det har faktisk ført at disse er mer moderne enn mange andre systemer. Men jeg er enig, det er masse man kunne gjort videre her. Gunnar Mørne, dere sitter jo med en stor helseavdeling og jobber med disse problemene ute i, regner jeg med journalen og for å få strømlinjeformet helsetjeneste. Hva er din erfaring fra dette? Nei, den er jo at vi er der ute hver eneste dag og løser ting. Så det er mange ting som blir løst underveis. Og jeg tror noe av det som jeg gjerne vil påpeke i forhold til det du sa, Ingvild, er jo at jeg tror Direktoratet for e-helse er den rollen med de som skal bestemme hvordan ting må se ut. Dette økosystemet eller plattformen, disse fastlegene, hvis de hadde bygd disse pasientjournalsystemene sine på omtrent samme måte, så hadde det vært mye lettere for at de kunne samarbeide. Det er fullt mulig å definere det grensesnittet som skal til mellom sykehusene og andre systemer for å få til datautveksling. Mm. Så det er liksom, det tenker jeg nok er IKT-bransjens budskap her nå, at nå er vi på et sted hvor det er mulig å få til ganske kule ting, men vi må finne ut av hvor man skal starte, hvem som skal bestemme, og så må det helst være et ris bak speil, for hvis ikke så, liksom, så blir det frislipp. Mm.
Og det er gøy med frislipp, men hvis det er frislipp, altså sånn frihet under ansvar, ja. Sånn du vet at nei, men hvis jeg bare utvikler det på denne måten, så kommer jeg til å få lov til å fortsette med dette i uendelig tid. Så vi må liksom, det er mulig å få til, og man finner bedre måter å organisere det på. Men hvis diagnosen er at det digitale økosystemet ikke eksisterer eller ikke fungerer, kanskje ikke man har gjort noe særlig forsøk på å få det til å fungere heller, da må bare forholde seg i helsesorgen. Hva er symptomene på dette? Hvordan føler pasienten seg? Er det noen som vil prøve seg? Hvordan ser det ut der ute for oss og legene og sykepleierne som jobber i dette? Jeg vil si at symptomene er at vi har noen få veldig store prosjekter av type Akson og andre, som tar lang tid. Vi så at jeg har en tidshorisont på 10 år, som er alt for lenge. Så har vi dette at det er for lite innovasjon i sektoren, og det vi vet om innovasjon, bare for å følge opp hva Ingvild sier, alt vi vet om innovasjon er at det må gjøres nær brukeren. Det er nær klinikeren innovasjon må gjøres. Det kan ikke gjøres på et kontorbygg på Skøyen. Ikke sant? Det går ikke. Alt vi vet om innovasjon tilsier dette. Derimot så må vi lage plattformer. Altså de sentrale lagrene av informasjon, de må være sentrale. Og derfor så mener jeg at vi må finne en arbeidsdeling der staten gjør det bare staten kan, nemlig å samle denne informasjonen på en sunn måte. Og jeg synes også at det er staten som bør ha denne informasjonen, ikke private selskaper, sånn som det legges opp til. Det er et veldig viktig punkt at vår personlige medisinske informasjon, at den faktisk blir lagret på en måte som er politisk styrt. Så liksom dette økosystemet, der må på en måte grunnfjellet, det må bygges av staten, ikke sant? Marit først, og så Ingvild. Ja, og veldig enig i det. Danske allmennleger har 12 systemer. De har hatt et sånt grunnsystem fra starten, så der kobler man på order. Du spurte etter symptomene for legene og pasientene der ute. Hvordan opplever de hvis de liksom skal ta hele Helse-Norge? Så tror jeg at helsearbeidere opplever veldig mye at det er tungt. Altså at man må gjøre ting, må registrere ting mange steder, logge seg på mange steder, ulike passord, det tar lang tid. Systemet er kanskje laget mer noen steder, på sykehjemmene for eksempel, mer for saksbehandling enn for pasientarbeid, og dermed så passer det ikke. Så jeg tror det oppleves som tungt, og så skal vi da huske på at det er en del som fungerer ganske godt. Og så tror jeg det oppleves som ujevnt, nettopp fordi det er en del som fungerer godt. Altså i løpet av noen uker så fikk vi covid-svarene inn i kjernejournal, så alle kunne se det, også pasientene. I løpet av 3 uker så var alle fastlegen på videokonsultasjon. Sånn at det er ujevnt, mens på sykehjemmene så er det helt umulig å søke i journalene. Så det er veldig ujevnt, og så tror jeg at det oppleves som usikkert. Og da er jeg kanskje beveger meg litt over på IKT-området, for det er klart at hvis du ikke vet hva som er planen fremover og hvordan det ser ut, hvordan skal du da satse på å utvikle IKT? Hvordan skal du tørre å satse inn i dette markedet hvis du ikke vet om hva som skjer de neste 10 årene? Blir det bare ett system igjen, eller skal det være mange systemer? Og hva skjer da med de systemene som skal fungere så lenge? Det tror jeg er en stor usikkerhet. Ingvild? De 3 strategiske tiltakene som er valgt for å følge opp stortingsmeldingen «En innbygger i en journal», det er jo å modernisere journalsystemene i sykehusene. Der har jo Helse Midt gått sin egen vei sammen med kommunene i Midt-Norge og gjort en egen anskaffelse hos en amerikansk leverandør av journalsystemer. Og så er det tredje, det helseplattformen i Midt-Norge er jo omtalt som en pilot da, for resten av landet, uten at vi vet helt hva det betyr. Og så har du det tredje som handler om nye journalsystemer for kommunehelsetjenesten. Og det er jo viktig å få fram at det er jo primærhelsetjenesten som er det store grosset. Alle dem vi snakker om som trenger helsetjenesten i fremtiden, de vil bo i en kommune, trenger veldig mye tjenester av den kommunen de bor i, og så vil de, som Marit, når hun ble 71 år, være inn på sykehus kanskje en par ganger i året hvis du er
uheldig, kanskje oftere hvis du er skikkelig uheldig. Og da trenger vi digitale løsninger som snakker sammen som om helsetjenesten var en helsetjeneste, og ikke sykehusene som staten har ansvar for, og primærhelsetjenesten som kommunene har ansvar for. Og da ligger det noen åpenbare nasjonale tjenesteleveranser i det, som jeg mener at staten bør ha ansvar for. Direktoratet for e-helse er opprettet. Det handler om å avstemme deres rolle som myndighetsorgan. For akkurat nå så tror jeg de blir oppfattet litt som utviklere og anskaffere langt unna brukeren. Så her må det ryddes litt, tenker jeg, for å få til de gode innovasjonene og de gode anskaffelsene som skal løse veldig mange av de identifiserte barrierene. Pasientens legemiddelliste, for eksempel, kjempeviktig at du får den uansett hvor du logger deg inn, hvilke legemidler har personen foran meg i sin pilleske, men det skal altså ikke komme før i 2030, og da har vi kommet langt på denne rapporten, vet du. Da er vi på hælene. Så her må det gjøres på en litt mer sånn skrittvis måte, hvor man høster erfaringer av det som løses fra måned til måned, år til år, og ikke liksom legge alle eggene i en kurv. Da. Det er vel helst det som er bekymringen vi sitter med nå. Symptomene virker som vi har en ganske grei og overordnet forståelse for hvordan pasienten har det. Du var inne på det, Ingevild, litt på hva som skal gjøres. Hva vil dere andre si? Hva er på en måte medisinen her? Jeg tror i hvert fall at kundesiden og leverandørsiden trenger å komme nærmere hverandre og bli mer oppmerksom på hvordan man kan utfordre hverandre og benytte seg av hverandres kunnskap og kompetanse. Og en av de kanskje viktigste tingene som jeg har lært av deg, Bendik, handler jo om hvordan akademia og leverandørsiden og kundesiden sammen egentlig representerer en sånn læringsloop som man faktisk kan få til å vokse hvis man fikser de små disconnectene som nå er mellom de forskjellige grupperne. For det, vi blir litt sånn, ja, men vi har masse kompetanse, skulle gjerne tatt med, og kundesiden er litt sånn, jeg vet ikke helt om det passer akkurat her, så det er flott det, men liksom holder oss litt sånn på avstand. Og så synes jeg jo at akademia også kan kanskje være flinkere til å dele. Du er veldig flink, Bendik, til å skrive masse og være synlig på den nasjonale arenaen, men det er ikke alltid at alle artiklene er like tilgjengelige, men det er mye kompetanse der som vi trenger å få på en måte internalisert da, i dette læringsmarit. Ja, og jeg tror jo at vi trenger medvirkning. Der er faktisk helseplattformen vært forbilledlig god, med en veldig nær, hvor man har plukket ut virkelig de flinke klinikerne til å være med i prosjektet helt fra starten. Så skal vi ikke si hva de har valgt. Altså, det er mye å diskutere der, men det er en viktig pilot, og de har i hvert fall tatt med seg klinikerne. Det er jo noe man har lært fra København. Jeg tror jo også at vi kanskje trenger et akademisk miljø som har helsekompetanse og IT-kompetanse. Altså et akademisk miljø som kan vokse litt der og være en sånn ressursbase. Det er jo ikke de som skal sitte i alle prosjektene, men det kan være en sånn akademisk ressurs. Og så vil jeg jo også si at jeg skal sammenligne det litt med, husker jeg ikke hvem det var som brukte sammenligningen med å bygge sykehus, at IT utvikler seg mye raskere, sånn at man må ha liksom fleksibilitet i sånne lange. Men hvis du ser på bygg av sykehus, så var det da man planla Kalnes, så trodde man at man skulle lose pasientene kjemperaskt gjennom akuttmottaket, sånn at man bygde et lite akuttmottak. Og så tar det altså 8 år eller sånt å bygge et sykehus. Og i løpet av den tiden så var jo pasientene i akuttmottaket nesten en hel dag, fordi man snur pasientene. Sånn at det selv med så store prosjekter, så må man ha en sånn ibygd evne til å justere seg underveis. Derfor tror jeg det er utrolig at det er viktig å bygge sten på sten. Gunnar. Gøy historie om sykehuset på Kalnes, fordi en av de, når man implementerte IKT der, så vanligvis så hender det jo at IKT-prosjekter de går litt over tiden, og det sklir litt og blir ikke helt ferdig. Men når det er sykehus som skal åpnes og kongen skal komme og klippe snora, så er 4. november, det er 4. november. Så da måtte alt være ferdig, og det ble det.
Så vi jobber veldig godt under press. Ja. Det er veldig bra. Vi har cirka 5 minutter igjen. Vi må snakke også utvikling innenfor medisinsk teknisk utstyr og legemiddel, som også er jo det er ikke bare digitalisering som er viktig, det er jo også endringene her. Og her ser vi jo blant annet fra den rapporten som Sopra-Steria har laget, 50% av utgiftsøkningen i helsevesenet kommer fra legemidler og medisinteknisk utstyr. Men en konkret ting. Nå blir jo diagnostiseringen basert i større grad på genteknologi. Det er mye større mulighet for på en måte målrettet behandling, presis diagnostikk, og ikke minst innenfor kreftbehandling. Helseministeren har sagt at sykehusene skal innføre det som kalles next generation sequencing, altså NGS-testing. Men vi snakker jo med mange leger, blant annet Daniel Heinrich, som er leder i Norsk Onkologisk Forening, og sier at oppe på AUS så står disse maskinene, de er kjøpt inn, de står og er i svært liten bruk. Jeg må nesten spille ballen over til deg, Ingrid. Altså, hva er som er problemet her, og hva kan vi gjøre med det? Akkurat hva som er problemet med de maskinene, det får ikke jeg til å svare på. Ikke de konkrete, men hva er systemproblemet her? Ja, nei, vi står jo, jeg står i mange sånne paneler, ofte sammen med Marit, og liksom det hotteste er jo persontilpasset medisin, precision medisin. Mm. At du er mye mer målrettet mot den enkelte pasient, og det er klart at det høres ut som en fantastisk mulighet. Hvis vi kan slutte med all den behandlingen som ikke har effekt, fordi at effekten er påvist på gruppenivå og ikke individnivå, så ligger det jo en enorm mulighet til å bruke ressursene bedre. Men det krever at tjenesten omstilles. Og når man tar i bruk sekvensering, så da starter man egentlig en helt ny kunnskapskjede. Og kunnskap må bygges. Det må være noen som kan overlevere kunnskap, og det må være noen som kan ta imot den og bruke den til noe. Mm. Så her står vi overfor det som mange beskriver som et paradigmeskifte, men vi mangler egentlig den kartleggingen som sier hvilke flaskehalser haster mest, og hvordan går vi skrittvis videre for å kunne hjelpe pasienten mer effektivt og skånsom, og slutte med behandling som ikke hjelper. Det er jo den dyreste behandlingen, den som ikke har noe effekt. Mm. Marit? Ja, altså leger har alltid vært ivrige til å ta i bruk nye metoder, og vil gjerne hjelpe pasientene sine på den best mulige måten. Og så må vi må faktisk ha et utdanningssystem som sørger for at vi utdanner de riktige spesialistene, at vi klarer å fange opp trendene i samfunnet, så at vi får nok genetikere, nok laboratoriespesialister. Så det er jo også noe å huske på. Og så er det sånn at her kommer det nok til også å komme hummer og kanari. Noe som vil være presist og godt å tjene oss som menneskehet, og noe som vil være forstyrrende og kanskje skadelig. Sånn at det å få ordentlig kunnskap om det, og så må det vurderes om dette skal prioriteres. Og vi kunne jo starte en debatt om nye metoder. Det rekker vi dessverre ikke da. Nei, men ja, ikke sant? Det går for sakte å ta det i bruk. Samtidig så er det veldig viktig for Legeforeningen at man også bruker prioriteringskriteriene som vi har jobbet med i mange tiår i Norge, og som det er stor oppslutning om. Så dette er et spenn. Ta raskt i bruk, det må være kunnskapsbasert, men også prioritert. Andre som vi kaster deg på. Jeg kan nevne, det er bare helt kort, en veldig flott sak fra Bergen, Bergen 4-day treatment, som tar og behandler folk med angstlidelser på 4 dager. Det er et eksempel på hvordan man kan bredde løsninger og beholde kvaliteten i det. Det får bli siste ord i denne debatten. Det har vært kjempespennende å snakke med dere alle sammen. Helse-Norge, kollaps eller bærekraft, det var tema. Jeg tror vi er nærmere bærekraft enn kollaps, særlig hvis dere alle fire får lov til å ha en tydelig stemme i fremtidsbildet. Ingvild Kjerkol, Marit Hermansen, Bendik Bygstad og Gunnar Mørne, tusen hjertelig takk for at dere ville være med oss. Selv takk.
Data, det finnes overalt. Vi kalte det bare noe annet da vi vokste opp. Buss, bark, romskip, regnvær. Verden var enkel før vi begynte å gruble og se sammenhenger. Det enkle ble komplisert, og det kompliserte nærmest umulig. Men underlig nok skapte det fokus, vilje og driv. I Computas jobber vi ut fra en klar og bærende tanke. Alt vi lager skal gjøre en forskjell. Løsninger til nytte for samfunnet, systemer til glede for enkeltmenneske. Vi ser på hva som beveger verden, og samarbeider på tvers av fag. Forskjellig erfaring og nerve, pluss leken og logisk kunnskap, er kjernen i å utvikle en løsning, som både er bunnsolid og visjonær. Computas var det første selskapet i landet som jobbet med ekspertsystemer og maskinlæring. Og vi er det eneste miljøet som siden den gang har holdt fokus på kunstig intelligens. Høyt over byen finnes en kollektiv glede over å jobbe med verdens mest heftige teknologi. Milliarder av rader med data. Et univers vi ikke visste noen ting om den gangen vi gikk og samlet helt håndfaste data i skogen. Verden var enkel, til vi begynte å se at det enkle var komplekst, før det komplekse ble logisk. Og så ble vi gode nok til å gjøre det vanskelig enkelt, og det enkle elegant. Du har nok hørt om oss. Men det er ikke sikkert du har sett oss. Likevel møter du oss hver eneste dag. Gjennom teknologi som bedrer samfunnet. Enten løsningene er på plass før utfordringen oppstår, eller om utfordringer som alltid har vært der, endelig blir løst. Vi er her. Det handler ikke om digitalisering. Det handler om verdiene vi mennesker får av digitaliseringen. Sammen med våre kunder bærer vi et ansvar som betyr så mye for så mange. Ingen kan skape gode verdier alene. Når vi går sammen, når vi lenger. Vi er teknologiske. Vi er hjelpsomme. Vi er kreative. Vi er analytiske. Vi er stabile. Vi er agile. Vi er på lag med kunden. Og med brukerne. Vi er opptatt av sikkerhet. Vi er i Oslo. I Bergen. Vi er i Danmark. I Iceland. Vi er i Slovakia. In Ukraine. Vi gjør en forskjell.